Spor etter de første menneskene i Norge finnes lengst nord i det samiske området. Arkeologiske utgravninger har avdekket bosetninger fra ca. 10 000 år før Kristus. Vi kan ikke vite hva språk den tidligste befolkningen snakket, og heller ikke om de kalte seg for samer. Men det vi kan se ut fra arkeologiske funn, det er at ingen forhistoriske perioder i Sápmi tyder på at en befolkning erstattet en annen. Og når vi kommer frem til ca. 2000 før Kristus, så viser dekorerte beingjenstander klare likhetstrekk med samiske former. Så et visst monn av kulturell kontinuitet mellom steinalderbefolkningen og samene kan utledes. Av dagens etniske grupper i Sápmi er samene den eldste folkegruppen. Den første etniske betegnelsen på folket i nord får vi i år 98 etter Kristus. Da kom det ut en skriftlig beretning som for første gang nevner samene. En romersk historieskriver kaller folket for Fenni, som man mener må være samer. Dette ble gjennom flere hundre år navnet på samene. Navnet på folket ga også navn til landet de bodde i, nemlig Finnmark, som betyr sameland. Fra tidlig middelalder finnes det beretninger om samene som et skigående folk, noe som betyr at samene var et av de første folkeslagene som brukte ski. Allerede i vikingtiden var det konkurranse utenfra om naturressursene i Sápmi. Gjennom handel, skattelegging og plyndring ble samiske varer eksportert til de europeiske markeder. På 1300-tallet startet koloniseringen av Sápmi. Andre folkeslag trengte seg inn i de samiske områdene som var inndelt i fangstområder, som ble kalt sidaer. Med sidasystemet organiserte samene sitt daglige liv og forholdet til andre grupper. Sidaen ble ledet av et sidastyre, som valgte sin leder. Sidastyret ga rettsregler og fungerte som domstol. Sida-medlemmene hadde enerett til alle naturressurser innenfor sitt område. De tradisjonelle sidaene begynte å gå i oppløsning allerede på 1600-tallet. Statene omkring krevde etter hvert høyere skatter. I visse områder ble samene beskattet av 4 forskjellige skatteoppkrevere samtidig. Samene måtte fange mer og mer vilt for å tilfredsstille skatteoppkreverne. Villreinen ble nesten utryddet. Som en følge av dette oppstod tamreindrifta. I 1751 og 1826 delte de 4 nasjonalstatene Sápmi mellom seg. Norge iverksatte fra midten av 1800-tallet en strengere fornorskningspolitikk. Politikken var basert på sosialdarwinismen, som ga de høytstående raser rett og plikt til å oppdra lavrestående primitive folkeslag. Sosialdarwinismen dannet grunnlaget for lovgivningsarbeid, forskning og praktisk politikk. Det ble vedtatt skoleinstrukser på slutten av 1800-tallet som forbød bruk av samisk i undervisningen. I Finnmark ble det opprettet skoledirektørembete for å følge opp fornorskningsarbeidet, og internater ble reist i samme hensikt. Også den nye jordloven i Finnmark av 1902 tjente fornorskningens sak.
Nå skulle kun norsktalende få adgang til å kjøpe jord. Loven sto ved lag helt til 1965. Offisielt varte fornorskningspolitikken frem til andre verdenskrig.